Frisøren gir håret ditt volym. Men hvordan klarer du det selv? Prøv Define, en helt ny hårpleieserie utviklet I et unikt samarbeid med Elida Fabergé I Paris og norske frisører. Volumos, som ikke kleber, og gir maksimalt hold. Til et langt hår skal du bruke en mengde på størrelse med en tennisball. Fordel skummet jevnt med børsten. Begynn nederst I håret for å få mest krøll. Klem håret inn I hånden mens du føner. Define Volumos. En del av en ny hårpleieserie basert på frisørens ekspertise.